Masse lykke til i førerbordet. Ja, der skal være med rallycross. Gassen er sånn mot plassen. Det er sånn altså nemlig siden sin. Betty Sivesin har fått levert to rykende ferske dekk fra Toten. Var ikke helt fornøyd med faste bak på bilen i går. Se som det har gått der på Sivesin, nå har det gjort det i går. Ja. Sivesin har allerede fått noen meter ned av Raymond Hansen. Vi ser det, den var på Sivesin. Der brukte den på Sivesin. Der var det litt akkurat den som Sivesin ønsket seg. Da er det også Thomas Hansen. Han var ikke den eneste veldig lenge for dårlig alternativ. Det er Thomas Hansen. Slemmer Hansen for at Hansen på tur. Da er det Raymond Hansen som er i ledelsen her nå. Thomas Paulsen. Gir seg etterpå bløte møkka, antageligvis da. Går ut på siste runde, da er Pølsen som er i føringen. Det er Raymond Hansen som ligger og jager Pølsen her. Mens Emil Sivesin sitter og bytter hele brengt i banen. Det er sånn bra det på her, og folk har fått litt til det. Klassen har jo vært enormt her, og det er jo alt bare fem biler her nå. Ja, vi får håpe Sivesin går i stand, han driver jo sikkert litt banke der, ser jeg, så... Ja, det er vel en sjanse. Vi gratulerer til Pølsen her, som Thomas har 10 nye poeng, og så er det Raymond Hansen som får med seg 7. Og vi får ta en prat med Pølsen før vi kjører... Ser du som Sivesin kjører?